Kvadratiske funksjoner, også kalt parabler. Og her ser vi noen illustrasjoner på kvadratiske funksjoner, og man kan spørre seg om McDonald's har motivert logoen sin ut fra nettopp det kvadratiske funksjoner. Hvem vet? Definisjon kvadratiske funksjoner. En andregrads funksjon, også kalt en kvadratisk funksjon, y lik f av x, har formen f av x lik ax i andre pluss bx pluss c, hvor a, b og c er reelle konstanter. Dette er en veldig viktig form og funksjon som vi skal bruke gjentatte ganger gjennom dette kurset. Legg merke til koeffisientene a, b og c. De er altså reelle, mens x-en er variabel. Setning. Topunktsformelen for lineære funksjoner. Dersom to punkter x1, y1 og x2, y2 er kjent på en rett linje, så er den lineære funksjonen gitt ved denne formelen. Og denne formelen kalles topunktsformelen. Og stigningstallet er da a lik dette uttrykket. Legg merke til det at det er det som står foran her, som er altså likt av a-en, som er stigningstallet. Legg ellers merke til at f av x er fortsatt bare en funksjon av x, som er variabelen der. Mens de andre, altså x1, y1 og x2, y2, er et tall som vi skal sette inn i formelen, når vi skal få eksplisitte uttrykk for funksjonsverdien, for funksjonen når vi har oppgitt to punkter. Kommentar. Andregradsfunksjon kalles også en parabel eller en kvadratisk funksjon. Kjært barn har mange navn. Noen egenskaper til kvadratiske funksjoner. Kvadratiske funksjoner, som har denne formen, har følgende egenskaper. Når a er positiv, så er grafen uformet eller smiley face. Altså, når denne er positiv, så er i hvert fall min huskeregel at vi har smiley face. Når a er negativ, så har vi en omvendt uformet eller sad face, om du vil. Og da er min huskeregel at når den der er negativ, så er det sad face. La oss se hva dette betyr. Om vi for eksempel har tilfelle a er større enn 0, så har vi altså en smiley face funksjon, sånn som dette. Mens når vi har a er negativ, a er mindre enn 0, så har vi en omvendte formen, altså en omvendt u, sad face. Så prøv å lage egne huskeregler av dere, slik at det er hensiktsmessig å ha ting i hodet. Men du må ikke huske på ting i matematikk. Det er formelsamling som dere får med på eksamen, men det er lurt å lage seg huskeregler allikevel. Flere egenskaper til kvadratiske funksjoner, og dette er en kvadratisk funksjon. Dersom b i andre minus 4ac er større enn 0, og det er altså egenskapene til koeffisientene a, b, c, der a, b, c er altså reelle tall, så har f av x nullpunkter, det vil si f av x skjærer x-aksen for f av x lik 0. Så la oss se på det. Dette er en typisk situasjon når koeffisientene tilfredsstiller denne ulikheten. Og nullpunktene da er når altså f av x lik 0. Med andre ord, f av x lik 0 når den skjærer x-aksen. Så dette og dette er de to nullpunktene i dette tilfellet. Da finner vi disse nullpunktene c1 og c2 ved hjelp av ABC-formelen, og c1 er denne. Og C2 er denne.
Legg merke til det at det eneste forskjellen på disse er minus der og pluss der. Og legg også merke til at denne kombinasjonen av koeffisienter, som kalles diskriminanten, er det som er inne i kvadratrota her. Oversikt over egenskaper til kvadratiske funksjoner. Dette er en kvadratisk funksjon, og husk at a, b og c er koeffisienter som er reelle. A, b og c. Dersom b i andre minus 4ac, som kalles diskriminanten, som er inne i kvadratrota til ABC-formelen, hvis den er større enn 0, så har vi to løsninger, og de er gitt ved denne formelen og denne formelen. Grafisk sett så ser det slik ut som dette, der vi har to nullpunkter, det ene der, C1, og det andre der, C2. Dersom B i andre minus 4AC, altså diskriminanten, er lik 0, så har vi bare én løsning. Og den løsningen er gitt ved det her. Da ser vi at når den er lik 0, ja, men det tilsvarer jo når det som står inni kvadratrota, diskriminanten, er lik 0. Derfor får vi kvadratrota av 0 her, som også er 0. Og da er det bare pluss minus 0, og da blir det bare én løsning. Grafisk sett så blir det slik som dette her, og vi har altså bare én løsning nede i bunnen. Dersom diskriminanten b i andre minus 4ac er mindre enn 0, da ser vi at da vil det som står inni kvadratrota her bli negativt. Og det er ingen løsninger siden kvadratrot ikke er definert for negative tall. Og da nevner jeg at komplekse tall er ikke pensum i matte 100. Så da har vi altså ingen løsninger. Grafisk sett så ser det slik som dette her ut. Og vi ser da at grafen f av x kommer aldri ned på x-aksen og toucher x-aksen. Altså ingen løsninger, ingen nullpunkt. La oss nå se på et par konkrete eksempel på kvadratiske funksjoner. Gitt de kvadratiske funksjonene f av x lik x i andre minus 4x, g av x lik minus x i andre pluss 6. Før vi går videre, la meg gi et par kommentarer. Dette her er en kvadratisk funksjon fordi at den er på formen f av x er lik ax i andre pluss bx pluss c. Og i vårt tilfelle så ser vi at vi har en ener der, så a-en er lik 1 i det røde tilfellet, f av x. Og vi ser at b-en, det er koeffisienten foran x-en, minus 4, og c-en i det tilfellet er lik 0. I det blå tilfellet, når vi har altså g av x lik det der, så har vi, igjen skal det være på denne formen, og da ser vi at det er en minus 1 foran x i andre, så hvor a er i dette tilfellet minus 1. Og så har vi ikke noe bx-ledd her nå. Med andre ord, b-en er lik 0. Men vi har et konstantledd 6, så det betyr at c-en er lik 6 i det tilfellet. Så der ser vi hvordan vi identifiserer koeffisientene a, b, c. Så denne funksjonen g av x og denne funksjonen f av x har forskjellige koeffisienter, a, b, c, men de er begge andregradsligninger fordi at de har en x i andre begge to. Så oppgaven. A. Plott, altså tegn funksjonene f av x og g av x. B. Finn nullpunktene til både f av x og g av x. Og det skal vi finne både grafisk, det vil si å lese av figuren, og ved regning. Oppgave C. Finn skjæringspunktene til grafene f av x og g av x. Det skal vi finne både grafisk, ved å lese av figuren,
og ved regning. Løsning, oppgave A, angående kvadratiske funksjoner. Når man skal plotte, så bør man sette opp en verditabell. Akkurat i dette tilfellet så hopper vi over det steget, og bare går rett på sak og plotter figuren. Det kan vi for eksempel gjøre i GeoGebra, eller vi kan gjøre det for hånd. Og resultatet er dette. Da ser vi at vi har g av x her, som er den blå kvadratiske funksjonen. Og vi har f av x her, som er den røde kvadratiske funksjonen. Så i første omgang skal vi bare plotte dette her rett opp og ned. Liten kommentar før vi går videre. En kvadratisk funksjon er symmetrisk gjennom topp- og bunnpunktet. Så hvis vi ser på denne stiplede linjen her nå, så ser vi at den røde kvadratiske funksjonen er symmetrisk om denne linjen. Og hvis dere ser på bildet mitt nederst til høyre, så ser du at ansiktet mitt er noenlunde i hvert fall symmetrisk om midten. Og på samme måte så er også en kvadratisk funksjon symmetrisk om gjennom topp- og bunnpunktet. Løsning B, nullpunkt. Nullpunktene er bestemt av f av x lik 0. Disse nullpunktene kan finnes grafisk, det vil si ved å lese av figuren. Og da ser vi her at den røde har nullpunkt der, og har nullpunkt der, altså to nullpunkt, f av x-en, den røde. Så da ser vi at f av x lik 0, bare ved avlesning av grafen, er at c1 lik 0, det ser vi her, og c2 lik 4, for det foregår her ved 4 og 0. For g av x så ser vi at da har vi nullpunkt her, altså da er ca. minus 2,45, og siden det er grafisk løsning, så er et cirka-svar tilstrekkelig. Og da ser vi også at vi har et nullpunkt der, der c2 er ca. pluss 2,45. Vi kan løse også nullpunktene ved regning. Da setter vi at f av x lik 0, og husk at f av x var lik den der. Og da løser dette en andre grads ligning, som vi da løser via ABC-formen. Og da setter vi inn her nå, for i vårt tilfelle så er da a lik 1, og b lik minus 4, og c lik 0. Så setter vi disse verdiene inn her og regner ut c1 og c2, og får at det er lik 4 pluss minus 4, med andre ord, c1 lik 0 og c2 lik 4. En liten kommentar til den funksjonen der. Her kan vi også faktorisere slik at vi enkelt ser hva nullpunktene er. Det ser jeg bare som en, sier bare som digresjon, og det kan du tenke litt på til senere. Men så lenge du har en funksjon på andregradsformen her nå, så kan du alltid løse den via ABC. Men som sagt, siden vi kan faktorisere den her på en enkel måte, siden c er lik 0, så kan du finne nullpunktene her på en enklere måte. Det skal vi komme tilbake til senere. Men som sagt, ABC-formelen gir alltid svaret, så det er greit. Så skal vi finne nullpunktene til g av x analytisk, og g av x, nullpunktene er bestemt ved at g av x lik 0, og g av x er lik denne funksjonen, og da ser vi at dette tilsvarer a lik minus 1, b'en er lik 0, for vi har ikke noe b gange x ledd, mens c'en er lik 6. Da setter vi de ABC-ene der inn i ABC-formelen, og da får vi C
1 og 2 er pluss minus 2 ganger kvadratrot av 6 delt på 2, som er lik. C1 er minus kvadratrot av 6, og C2 er pluss kvadratrot av 6. Dette er eksakt. Det er det eksakte svaret, men husk også at kvadratrota av 6 er tilnærmet lik 2,45. Så det betyr at det analytiske eksakte svaret, kvadratrota av 6, er veldig godt tilnærmet lik det grafiske svaret som vi leste av grafen på i forrige slide. Løsning C. Skjæringspunktet mellom f av x og funksjonen g av x. Skjæringspunktet mellom grafene er bestemt ved ligningen f av x lik g av x. Det er da de lik, da skjærer de hverandre. Og finnes grafisk, altså ved å lese av figuren. Da ser vi at vi har her et skjæringspunkt der, som er dette punktet. Og når vi leser av x-verdien der, så er den minus 1. Og når vi leser av y-verdien, så er den der 5. Altså ved avlesning av grafen, så ser vi at x-en er lik minus 1 og y-en lik 5, er altså et skjæringspunkt. Tilsvarende ser vi at dette er et skjæringspunkt, det andre skjæringspunktet, og da leser vi av her nå at x-en er lik 3, og tilsvarende y er lik minus 3. Igjen så er det avlesning av grafen, og vi ser at dette skjæringspunktet tilsvarer dette grafiske punktet. En liten kommentar før vi går videre, at ofte kan vi også skrive det på formene her, x, y er lik 3, minus 3. Der er altså den første er x-en, og den andre koordinaten er y-en. Tilsvarende kan vi her skrive det her som x, y er lik minus 1,5. Men det er nok at dere gjør det på én måte. Skjæringspunktet f av x lik g av x ved regning. Da er f av x lik g av x. Og husk at f av x var lik x i andre minus 4x. Og g av x var lik minus x i andre pluss 6. Da setter vi dem lik hverandre, nemlig at denne inn på venstre sida, og denne inn på høyre. Så må vi løse den ligningen her med hensyn på x. Og det vi nå gjør er å flytte alle verdiene, x i andre og den sekseren der, på andre sida, og får x i andre, og så blir det pluss x i andre når vi setter den over, så det blir 2x i andre, minus 4x, det er den der, og så når sekseren kommer over, så blir det minus 6. Legg merke til det at dette her er fortsatt en andre grads ligning. Altså en ny ei. Og da løses den fortsatt ved ABC-formen. Så vi må løse en andre grads ligning igjen. Dette er da ABC-formelen, og vi må da sette inn i den. Og i dette tilfellet så er nå A lik 2. B lik minus 4, og C lik minus 6. Så setter vi disse tallene inn i ABC-formelen for å løse denne ligningen, nullpunkter til denne andregradsligningen, og vi får x lik, vi setter inn tallene, som gir x lik minus 1 og x lik 3. Nå er vi bare halvveis, for nå har vi funnet x-koordinatene, og det neste steget er
og finne y-koordinater. Som sagt, vi fant x-koordinatene x lik minus 1 og x lik 3. Og vi ønsker nå å finne de tilhørende y-verdiene til x lik minus 1 og x lik 3. Da ser vi det at skjæringspunktet her til x lik minus 1, og vi ønsker å finne det tilsvarende y-verdien der nå. Da ser vi at vi har f av x gitt ved denne, og g av x gitt ved denne. La oss bare repetere det, for dem trenger vi å bruke en gang til. Da kan vi regne ut funksjonsverdien for x'en lik minus 1, men det er jo det samme som funksjonsverdien til g når vi har x'en lik minus 1, fordi at f og g har jo samme funksjonsverdi når de skjærer hverandre. Og det skjer i x lik minus 1. Og da kan vi for eksempel bruke denne og sette inn minus minus 1 i andre pluss 6. Og det der, husk på det, det er lik minus 1 ganger minus 1, som er lik pluss 1. Men så er det minusen der, så vi får minus 1 pluss 6, som da gir 5. Så finner vi tilsvarende funksjonsverdi for x lik 3, og x lik 3, det er her. Da har vi x lik 3, og så må vi finne tilhørende y-verdi her nå. Men f av 3, altså tilhørende x lik 3, det er jo det samme som g av 3, g når x'en er lik 3. Og da kan vi igjen bruke denne formelen, og sette inn da for minus x da, som er 3 i andre, pluss 6. Og husk på at det her er da minus 9, for toeren her skal bare virke på treeren, ikke på minusen. Så det blir minus 9 pluss 6, som er minus 3. Alt i alt, x lik minus 1 og y lik 5 er et skjæringspunkt, nemlig dette skjæringspunktet, og x lik 3 og y lik minus 3 er det andre skjæringspunktet, nemlig dette. Da har vi her funnet skjæringspunktet ved regning. Ok, la oss nå ta et helt nytt eksempel som ikke har noe med det forrige eksempelet å gjøre. Du jobber som økonomisjef ved Power, som er en elektronikkjede. Her er Power, og her er iPhone som selges i butikkene til Power. I forbindelse med lansering og salg av iPhone, ønsker du å se på hva slags pris som er optimal for å maksimere fortjenesten. Totalt resultat, TR, er gitt ved. Totalt resultat er total inntekt minus total kostnad. Hvor TI er da pris på iPhone gange X etterspørselen av iPhone. Og prisen gange antall iPhone-er du selger er altså total inntekt. Og TK er bare total kostnad. Ut fra kjennskapen til markedet kan du modellere sammenhengen mellom pris og etterspørsel. Anta at denne sammenhengen mellom pris og etterspørsel er pris som funksjon av x er lik 1900 minus 0,4x. Totalkostnad TK kan også modelleres. Anta at denne er TK av x er 0,75x i andre minus 150x pluss 85.000. Legg merke til en ting at dette er en kvadratisk funksjon,
mens dette her en lineær funksjon. Husk også at begge disse ligningene her, både denne og denne, er enkle matematiske modeller som vi bare skal ta for gitt, som er oppgitt i denne oppgaven her, og vi skal regne på konsekvensene av denne modellen og denne modellen i denne oppgaven, uten å spørre hvor de kommer fra. Det skal vi bare ta for gitt. Oppgave A. Plott, altså tegn, den totale kostnaden T av R i intervallet når X ligger mellom 500 og 0. Her er X altså antall solgte iPhone. Oppgave B. Hvor mange iPhone selges når det totale resultatet T av R skal maksimeres? Løs oppgaven grafisk, altså bare ved å lese av grafen. C. Hva slags pris bør Power sette på iPhone for å maksimere T av R? Løs oppgaven ved regning. D. Hva blir det optimale resultatet? Løs oppgaven grafisk. Før jeg går videre, så vil jeg si en ting. I oppgave A skal vi tegne grafen. Det trenger vi, for å løse oppgave B, for der skal vi bruke oppgave A til å løse oppgaven grafisk. Og da må vi ha grafen fra oppgave A. Det samme med oppgave B, der skal vi løse oppgaven grafisk. Og da trenger vi igjen oppgave A. Så det er viktig å gjøre oppgaven kronologisk, og det er en grunn til at vi gjør oppgave A, for vi trenger det både i oppgave Bjørnar og oppgave David. Løsning. Løsning A. Først må vi finne et eksplisitt uttrykk for det totale resultatet T av R. For det var T av R vi ble bedt om å plotte i denne oppgaven i et koordinatsystem. Totalt resultat er totalt inntekt minus total kostnad. Og denne ligningen var oppgitt. Vi fikk også oppgitt at total inntekt var prisen på iPhone ganger antall iPhone-ene du selger, X. Så satte vi inn for prisen, for den gjorde vi også en modellering for, og det var oppgitt i oppgaven. Nemlig at prisen P var 1900 minus 0,4x. Så må vi huske på den x-en der, den må fortsatt følge oss. I tillegg så hadde vi også en modell for totalkostnaden, som var denne kvadratiske funksjonen. Legg spesielt merke til minusen her og den parentesen som er viktig. Så her bruker vi en distributive lov og får x gange 0,4x der nå blir minus 0,4x i andre, og x gange 1900 blir 1900 gange x. Så åpner vi opp parentesen her og samler sammen ledda som hører sammen. Nemlig de kvadratiske ledda hører sammen, og de lineære ledda hører sammen. Mens det her med konstanten minus 85.000 er enebarn. Så alt i alt så får vi minus 1,15x i andre når vi slår sammen de kvadratiske ledda, og 1050x når vi slår sammen de lineære ledda. Og enebarnet 85.000 som er bare en konstant. Så det betyr at totalt resultat er fortsatt en ny kvadratisk funksjon. Og det er det som er temaet i denne oppgaven. Når man skal plotte funksjoner, lag en verditabell. Da tar vi her et argument x, og x-en er argument. Og så velger vi hensiktsmessige x-verdier. Og det her er altså et valg. Vi velger 0, 200, 400, 600, 800, og vi må kanskje ha flere verdier. 1000, 1200, 1400, 1600 og 1800, som alle er valg.
mens de tilhørende funksjonsverdiene må regnes ut. Dette er totalt resultat som vi fant på forrige slide. La oss regne ut for eksempel x lik 0, og tilhørende funksjonsverdi til det er t av r av 0. Det betyr at vi setter 0 over alt her. Så det blir minus 1,15 ganger 0 i andre, pluss 2050 ganger 0, minus 85000. Og da er jo dette 0, og dette 0, så det blir bare minus 85000 som overlever. Og det er denne funksjonsverdien, 85000, som vi da setter inn her, tilhørende x lik 0. Og slik må vi regne ut alle funksjonsverdier her nå, for alle de valgene av x vi har. Det er ganske mye arbeid, men det må bare til å gjøre det de første gangene manuelt, slik at du skjønner hva som skjer, og etter hvert som vi får det i blodet, så lar vi datamaskiner gjøre dette der etter hvert, for eksempel GeoGebra. Og nå når vi har verditabellen, så kan vi bare gå i gang og plotte. Og resultatet er dette. Det vi har plottet er totalt resultat som funksjon av x, som er uavhengig av variabelen, der x er antall solgte iPhone. Dette er det vi har plottet totale resultatet. Og vi ser at i dette tilfellet så er koeffisienten a lik minus 1,15. Koeffisienten b er lik 2050. Og koeffisienten c til andregradsligninga er minus 85000. Så siden denne er negativ, så har vi altså sad face, og det er jo det vi ser her, at vi har en sad face-funksjon, kvadratisk funksjon. Og det er altså koeffisienten foran x i andre, a, som bestemmer om det er sad face eller smiley face. Løsning b. Av figuren ser vi at vi skal finne grafiske løsninger. Det totale resultatet til hver er maksimalt, altså størst, når det selges x lik tilnærmet lik 900 iPhone. Altså resultatet er størst her, da er vi på toppen av fjellet, og det inntreffer når x-en er tilnærmet lik 900. Det er nok når det grafisk skal bare ha tilnærmet. Men da er det tilhørende x-verdien som vi spør om da. Og det skal vi bare se ut fra grafen, altså grafisk løsning. Husk at x her er antall iPhone som etterspørres, og det er det som plottes på x-aksen som den uavhengige variabelen. T av r, parentes x, der x-en er en uavhengig variabel, x er antall iPhone. Løsning C. Maksimert, altså størst mulig resultat, oppnås når iPhone prises til. Da ser vi at vi hadde en modell at P av X var gitt ved denne lineære funksjonen. Og vi fant jo i stad at totalresultat det inntreffer når vi selger 900 iPhone. Og da bruker vi denne modellen som var oppgitt i oppgaven til å regne ut tilhørende pris. For vi skal regne ut prisen når x-en, når vi selger 900 iPhone, som er 1900 minus 0,4, og så setter vi inn for x her 900, og får 1540 kroner. Dette betyr at for at vi skal maksimere resultatet og tjene mest mulig, da må vi selge 900 iPhone. Og dersom den oppgitte modellen for prisen er rett, så er da prisen vi bør sette på iPhone lik 1540. Da oppnår vi et salg ifølge modellen på 900 iPhone. Da er iPhone ikke for billig og ikke for dyr under den rådende modellen. Løsning D. Av figuren ser vi at det totale maksimale resultatet er der nå, og det er litt over 800000 som da
Power tjener på salg av 900 iPhoner, og da ser du at det er 930 000. Altså, av grafen ser vi at det totale resultatet ved salg av 900 iPhoner, så står det igjen med 830 000 kroner i resultat. Så, x lik 900 er argumentet. Den tilhørende funksjonsverdien til x lik 900 er 830 000.